Ventetiden endelig over. Er du klar? Ja. Veldig nervøs. Så klar som jeg får blitt, tenker jeg. Ja. Jeg har jo egentlig veldig sceneskrekk. Lykke til. Ja, vær så god. Jeg synes det kan noe. Det er nydelig. Gratulerer deg videre, The Stream! The Stream. Premiere på TV 2 fredag klokken 20.